Her skal vi da forsøke å se forskjellen på naturalisme og realisme på den ene siden, og nyromantikken på den andre siden, ved hjelp av et par eksempler fra litteraturen i perioden. Vi husker tilbake til, fra forrige eksempel fra billedkunsten, at kunstnerne hadde to ulike syn på hva de ønsket å fremstille, hvor det ene ville fremstille virkeligheten slik den faktisk var, mens de andre ville fremstille virkeligheten slik de selv opplevde den, altså den subjektive virkeligheten. I dette tilfellet, i dette eksempelet, så er teksten til venstre et utdrag fra Amalie Skrams Forrådt, mens teksten til høyre er et utdrag fra Sult av Knut Hamsun. Amalie Skrams tekst er skrevet i 1892 og Hamsuns i 1890. Hvis vi tar Amalie Skrams tekst først, så handler dette om Aurora som gifter seg med i en alder av 17 år med den langt eldre kapteinen Adolf Riber. Og dette er utdraget er fra bryllupsnatten, hvor Aurora egentlig ikke aner noen ting om hva som skal skje, og hun er veldig redd og forfjamset og usikker. Og utdraget går noe slik som «God natt da, min kjære svigerdatter». Hun bøyde seg ned over sengen og kysset Ori på kinnet. «La meg nå se vi får glede av deg, først og fremst Adolf naturligvis, og hør en ting. Du må ikke kalle din mann for Riber, han liker det ikke.» «Nei», mumlet Ori. Så gikk den gamle damen, og nesten i samme nu kom Riber, fremdeles med oppknappet frakk og hatten i nakken. Han skottet stjålent til sengen og begynte å kle av seg med hurtige, dirrende fingre. Ori iakttok han gjennom et lett hvit tåke bak de nesten lukkede øynene. Hun trykket hendene tett inn mot det stive korsettet, men hun så noe stort lyst, med mellomrom kaste noe fra seg på bord og stoler. «Skal jeg slukke lyset?» lød det så lavt bort til henne. «Nei, ikke slukk», kom det hastig til svar. «Om du vil, min elskede.» Riber gikk bort til sengen og steg opp i din. I samme øyeblikk var Ori fremme på gulvet. Hun grev sin pelskåpe, trakk den på og satte seg ved det fjerneste vinduet. Aldri sett maken til jentunge utbrøt Riber, som sittende opp i sengen hadde fulgt hennes bevegelser med stirrende øyne. I dette utdraget her så er det ganske klart for oss som leser at Ori eller Aurora ikke er særlig komfortabel i situasjonen. Hun er redd og usikker, og hun ville vel egentlig helst vært et helt annet sted. Vi skjønner dette, men det skrives aldri direkte. Skram skriver aldri noe om følelsene til Aurora. Hun har en Det er en tredjepersons forteller som er eksternt refererende, altså ikke får inntrykk i tanker og følelser. Og vi må tolke Auroras følelser ut ifra det hun sier og gjør. Så når vi ser at hun trykker hendene tett inn mot det stive korsettet, og at hun i samme øyeblikk var fremme på gulvet og griper sin pelskåpe, trekker den på seg og setter seg ved det fjerneste vinduet, så forstår vi at hun ikke er særlig komfortabel i situasjonen. Dette igjen er et eksempel på naturalistene og realistenes forsøk på å beskrive en objektiv virkelighet som er sett utenifra, og virkeligheten slik den faktisk var. Et eksempel på det motsatte er Knut Hamsuns Sult, som starter med «Det var i den tid jeg gikk omkring og sultet i Kristiania, denne forunderlige by som ingen forlater før han har fått merker av den. Og senere, jeg ligger våken på min kvist og hører en klokke nedenunder meg slå 6 slag. Det var allerede ganske lyst, og folk begynte å ferdes opp og ned i trappene. Nede ved døren, hvor mitt rom var tapetsert med gamle numre av Morgenbladet, kunne jeg så tydelig se en bekjentgjørelse fra fyrdirektøren, og til venstre derfra et fett bugnende avertissement fra baker Olsen om nybakt brød. Straks jeg slo øynene opp, begynte jeg av gammel vane å tenke efter om jeg hadde noe å glede meg til i dag. Det hadde vært litt knapt for meg den siste tiden.
Den ene efter den andre av mine eiendeler var brakt inn til onkel. Jeg har blitt nervøs og utålsom. Et par ganger hadde jeg også kun ligget til sengs en dags tid av svimmelhet. Nå og da, når lykken var god, kunne jeg drive det til å få 5 kroner av et eller annet blad for en føljetong. I dette utdraget her, som kanskje ikke gir så mye mening helt løsrevet, men vi ser det første som slår oss at det en førstepersonsforteller, og at denne personen forteller sin historie. Altså, i likhet med Munchs malerier, så dette en subjektiv opplevelse. Det en subjektiv forteller som forteller om sin opplevelse av ting. Og han forteller om at han har vært nervøs. Han forteller at han liker han ligger og tenker på om han har noe å glede seg til i dag. Altså vi har et tydelig innblikk i fortellerens, jeg-personens tanker og følelser. Og det egentlig det som driver denne romanen frem. Dette vi ser av disse to utdragene at litteraturen skrevet på ulik måte. Den ene har en ekstern refererende tredjepersonsforteller som ikke gir oss innblikk i tanker og følelser, mens den andre har en førstepersonsforteller som helt åpenbart gir oss innblikk i tanker og følelser. Og igjen så henger det sammen med hva man egentlig ville skrive om og hva man ville formidle med litteraturen sin. Naturalisten og realistene ville formidle en illusion av virkelighet, slik at leseren følte at «Oi, dette virkeligheten jeg ser», mens nyromantikerne heller ville skildre sin opplevelse eller subjektive, individuelle følelser og tanker i møte med en virkelighet. Så igjen så det en tydelig forskjell. Man kan se det samme i lyrikken. For den som har fulgt godt med, så vet man at lyrikken ikke var noe særlig dominerende sjanger i naturalismen og realismen, mens den i nyromantikken igjen blir en viktig sjanger. Diktet her heter «Jeg ser», og skrevet av Sigbjørn Obstfelder i 1893. Og det en veldig klar, tydelig, subjektiv opplevelse av det som kan virke som en ganske liten situasjon. Et lyrisk jeg, eller et dikter jeg, som ser rundt seg, og føler seg fremmedgjort i forhold til det han ser. Jeg ser på den hvite himmel, jeg ser på de gråblå skyer, jeg ser på den blodige sol. Og til slutt noen refleksjoner. Jeg ser, jeg visst kommet på feil klone. Her så underlig. Igjen så dette subjektive følelser, og det subjektive opplevelser av gitte situasjoner. Så det gjør seg gjeldende både i den episke litteraturen, altså romaner, noveller, og i lyrikken. Det samme fascinasjonen for den individuelle, subjektive opplevelsen. Det det man ønsker å uttrykke. For den som som har lyst på en utfordring, så står det på Wikipedia at Skrik trolig Munchs mest kjente maleri, og blir ansett som ikone på eksistensiell angst. Det viser hvordan en plutselig sinnsbevegelse kan snu opp og ned på sanseinntrykkene våre. Og hvis et maleri et ikon på eksistensiell angst, så det jo noe med dette maleriet, så må jo tema også være angst eller eksistensialisme på et vis. Og hvis vi tar motivet i dette bildet, så det en bro, en mann som står på en bro. Litt lenger bort på broen så det to andre mennesker. Vi ser noe grønt i bakgrunnen som man kan tenke gress, og vi ser noe som man kan tenke fjell i bakgrunnen. Man ser noe vann med to båter på, og en solnedgang. Det ingenting med det motivet i seg selv som skulle tilsi at temaet angst, eller frykt, eller eksistensiell angst. Så hvilke trekk ved bildet det som gjør at tema likevel det? Det en utfordring for den enkelte å forsøke å finne ut. Dette den fullstendige kildelisten som brukt i de tre videosnuttene. Noen bilder,
noen nettsider, utdrag fra ulike tekster, og et par småsitater fra for eksempel Munchs nettside om Munch, fra bibliotekarstudentene, fra Nasjonalmuseet og så videre. Så hvis man hadde, hvis man i den første snutten, så ble det definert noen mål, hva bør man ta sikte på å kunne når man har sett alle tre? Det første er å definere perioden, det andre er å peke på typiske modernistiske trekk, i lyrikk, musikk og billedkunst, og kunne forklare sammenhengen mellom innhold og form i perioden. Hvis man kan det, så er man godt skikket for det senere arbeidet.